Ny dag, nye muligheter. På sykkel. Men hvor går ruta? Fram til det kommer til et kryss. Hvor der veien er stengt, så dere må kjøre en liten omvei. Så dere må kjøre da til høyre mot San Stefano Belbo. Den nøyre. Hvor langt skal vi sykle? Altså, dette er jo akkumulert. Åja, det, oh, ja, det er akkumulert, ja. Ja, men da har vi ruta sånn delvis klart for oss. Men vi er jo så heldige å ha Anette i tet, så dette kommer til å gå helt fint. Da er vi på sykkeltur i Italia. Mot Loc Montana. Okay. Mot Loc Montana. Det er neste. Ja, det sa Anette den første. Og den skarpe lytter hørte nemlig Anette den andre som sa dette Loc Montana rett før Anette den første nå var i ruta. For det er Anette den første som har laget videoen, mens Anette den andre er tureleder. Ja, og der er hun i tet. Anette den andre. Som ikke må forveksles med den tredje syklisten i rosa, for det er vinklubbens presidentfrue. Bakken er min venn, den er min venn. Bakken er min venn. Bakken er min beste venn, kjempegode kjære venn. Bakken er min gode venn. Ja, sang og sykling, det hører sammen. Ikke sant, Anette? Ja, fantastisk. Ja, du ville ta en sang? Ja. Donan nobis pacem pacem. Donan nobis pacem. Det er veldig bra. Og nå har du retningen klart. Er vi på rett vei? Ja, vi er på rett vei. Livet er herlig! Juhu! Hei, Bodil! Du, her er du, vet du. Her er jeg, vet du. Og herlig blir det også når Bodil møter oss på pitstopp med forfriskninger. Så står det først et kapell som du kjører forbi, så et kapell til, så har vi tatt veien ned til venstre, kan du kjøre rett opp. Ok, andre kapell opp. Eller første kan du også kjøre opp. Altså, det er så mange. Og vi får frisket opp ruta som vi skal ta videre. Og er det noe jeg vil huske denne turen for, så er det alle rosebuskene ved vinrankene. Kan ikke la sånne fotoobjekter gå meg forbi? En valmueskråning! Men etter fotostopp så går veien videre. Og her er Gerd i godt tempo. Og jeg lurer på hvor mange vinranker vi passerte langs veien. Eller topper med kirketårn. Men dette er i alle fall siste bakken vi må forsere, før et eventyr av et lunsjsted straks dukker opp her. Bordet er dekket, og Dustin Hoffmann er straks klar til å servere oss. De herligste retter. Vi begynner med kyllingsalat. Og det fortsetter med innbakt pannekake med ost. Og så trimmer vi litt etter maten. Da er vi klar. Det var mitt forslag. Du får vel, Anette, du får helt sjokke av oss. For en gjeng med galninger. Hvem er det jeg har møtt? Anette, er vi på tur, så er vi på tur. Og er vi på vintur, så er vi på vintur. Du, Anette, må ikke si til Sten Linke. Ja,
jeg sier det igjen. Disse rosene, det kommer jeg til å huske denne turen for. Eller alle de vakre bølgede stråene. Eller de som gir oss sjokk når de kommer over muren. Og nå er det ikke lenge før vi er fremme. Vi kan se Casa Karen oppe i skråningen. Tusen takk for en fantastisk tur på nesten 30 kilometer. Yes! Yeah! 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 Yeah!